Now we're going to go to a pretty exciting part of the agenda, because we're going to hear from a young man by the name of Petter Stordalen. And I know he's here because I can see him. You guys can't, but I can't because he's right there. Hi, Petter. And what's so neat about Petter is a few things, because I think anything Petter Stordalen does, everybody knows, right? So he's wonderful, really, also at communicating everything that he does. And I think people respect Petter Stordalen in a unique way, in a very unique way. Because I can even remember when he first started, when he was very young, and so was I, and sort of watching him advance and grow has been something that I think all of us have enjoyed the journey, yeah? And he's doing something that maybe a lot of people didn't think that he would. And I don't know about you, but I'm really looking forward to hearing more about what Choice Hotels are doing and providing training for newly arrived immigrants, newly arrived refugees, because that is the hardest group in order to help integrate. And we all know that work is where we thrive. So Petter Stordalen, you're on. Thank you. Ja, hallo. Jeg har hatt en ganske travel dag. Det er godt å komme hit og finne roen. Jeg er glad jeg ble introdusert som ung, det er derfor jeg tar på briller. Jeg tror skriften ble mindre, men det var synet som ble dårligere. Så kjære venner, det dere så nettopp bak her, filmen, det forteller litt om engasjement gjennom 17 år. Jeg er invitert til å fortelle litt om mennesker I Nordic Choice, hvordan vi tenker, hvordan vi rekrutterer, mangfold, det skal jeg gjøre. Men først skal jeg sette det inn I et litt større bilde. Jeg var 12 år, første jobben jeg hadde. Jeg satt I kassa, jeg vasket gulvet, jeg stablet varer, jeg stod I kjøttdisken, grønnsaktdisken, men det jeg elsket mest av alt det var å selge jordbær. Så I 1974 var jeg Norges beste jordbærseller. 24 år gammel, så mot alle odds, I konkurranse med siviløkonomer og andre, så ble jeg ansatt som Norges yngste sentleder, 24 år på City Syd I Trondheim. Før jeg fylte 30 var jeg sjef for et børsnoterte selskap, en kjøpesenterkjede som ble Skandinavias største, som het Sten og Strøm. Så skjer det som helt uventet. I 1996, en fantastisk sommerdag, så får jeg sparken. Helt uventet, I was knocked down. Hva det Tyson sier? They all had a strategy until they were knocked down. Jeg kjøpte da mitt første hotell. Jeg gikk på en svær konferanse og sa,
De trodde jeg skulle prate om kjøpesenter, men jeg skulle prate om hotell, og jeg fortalte dere at jeg her for å fortelle dere at jeg skal lage Norges største hotellkjede, og da begynte de å le. Men de kunne spart seg for den latteren. For fra den dagen så overtok vi ett hotell hver 14. dag. Vi ansatte 50 nye mennesker hver 10. dag, og vi gikk fra 2 ansatte og ett hotell til 5000 ansatte og over 100 hotell. I dag teller Choice 12000 medarbeidere, 170 hotell, 5 kjeder, 14 brands. Vi ble Skandinavias største hotellselskap, ikke bare Norges største. Vi i dag faktisk Nordens største hotellselskap. Og hvis jeg lykkes med det jeg holder på med nå, så vokser vi videre. Og derfor har jeg hatt en travel dag. Men så kommer det. Når jeg ser tilbake, så forstår jeg og tenker jeg mye på hvilken helt utrolig reise jeg har vært med på. Det er et eventyr. Personlig, ja. Men så slår det meg hvor mye business har endret seg de siste 25 årene. Og ikke minst hvor mye næringslivets rolle har endret seg. Før kunne man på mange måter velge å ta ansvar. I dag er ikke det lenger noe valg. Før så ga vi penger av overskuddet. Altså vi drev med ren filantropi. Vi så bra ut, bygde skoler i Kambodsja. Vi ga penger til fattige barn. Så stod vi og fikk premie og tok bilder av oss der. Og alle gjorde det samme. Men i dag har det endret seg. I dag endrer hele måten det overskuddet blir skapt seg. Fokus er på hvordan overskuddet blir skapt i bedriftene. Før så hadde vi 3 strategier vi begynte tidlig. En for å tjene penger, en annen for HR, og en for CSR. Eller CR. I dag har Nordic Choice kun én virksomhetsstrategi. Og den skal gjennomsyre alt det vi gjør. Alt fra hvordan vi bygger hotell, rekrutterer mennesker, og ikke minst hvordan vi investerer og hvor vi investerer. Vi investerer ikke med tanke på neste kvartal. Vi investerer etter en trippel bunnlinjefilosofi som vi lærte av Bob Geldof for mange år tilbake, som handler om økonomi, miljø og mennesker. Og jeg skal gi dere 3 eksempler, en for hver bunnlinje, som jeg mener er viktig for å skape et konkurransedyktig og sterkt, og ikke minst et ansvarlig selskap skapt for fremtiden. 1. Vi skal tjene penger, det er en selvfølge. Lønnsomhet er viktig. Lønnsomhet og effektiv drift er viktig. Overskudd er det eneste måten vi fortsetter å investere, fortsetter å bygge, fortsetter å utvikle. Og det er måten vi også fortsetter å bidra til å skape flere arbeidsplasser og bedre velstand. Men krav og forventninger til lønnsomhet. Og det er sånn, og det er der jeg føler mange glipper. For mange melder seg ut av AS Norge, eller AS Sverige, eller AS hvem som helst. AS Grekenland. For jeg pleier å si det sånn. Det er et minste felles multiplum for å snakke om samfunnsansvar, og det begynner på toppen, og det skal jeg oppsummere i ett ord. Hva er det ordet? Skatt! Skatt! Å betale sin skatt, det er minste felles multiplum for samfunnsansvar. For de som ikke betaler, de bidrar heller ikke til fellesskapet. Til velferdsgodene. Det er det, altså respekten for skatt, respekten for fellesskapet, respekten og forståelsen av at det sitter også noen nederst på bordenden, det er det som har gjort Norge og Sverige og Danmark og en del andre land til verdens beste land. Vi topper alle kåringer i verden, så er vi på topp. Hvorfor? Fordi det er en respekt og en tillit. Det er en avtale mellom meg og politikerne, eller dere og politikerne. Det er det som svikta, blant annet i Grekenland. Nei, for det er fort sånn at vi begynner å bortforklare hvor det egentlig begynner. Jeg er ikke ferdig med skatt. Selskaper som flytter til skatteparadis kan aldri snakke om samfunnsansvar. Har dere tenkt på det?
Og vet dere størrelsen på den svarte økonomien? Ikke svarte økonomien, størrelsen på... Nei, det noe svarte økonomien der også, helt sikkert. Men det ikke det som er poenget. Vet dere hva størrelsen på det som vi ikke har kontroll på? Den helt enorm! Helt enorm! Og det samlet noe bra penger der, men det samlet, ja, det samlet veldig mye ikke så bra penger der. Eller kalt dritt. Hvis du har adress i et skatteparadis, og samtidig snakker om samfunnsansvar, så tror jeg ikke parra. Du driver med greenwashing. Det også noen som da smykker seg fra skatteparadisen sine og gir en eller annen stor gave. Det ikke sånn det skal være. Så dere hva som skjedde med, og dette viktig, for dere fremtiden. Dere kan forandre verden. Dere kan gjøre og tvinge store multinasjonale globale selskaper tilbake. Og det skjedde i England. Starbucks. Jeg satt og så på BBC. Nå jeg langt utenfor manus. Jeg vet det, og jeg vet jeg kommer til å bruke litt tid det skulle, men jeg får helt kortere svar på spørsmålet. Det som skjedde var følgende. Jeg satt og så på BBC, og der stod igjen, så sa han, den kaffen smakte ikke så godt. Starbucks. Da hadde noen unge mennesker funnet at Starbucks, med sine 10.000 kaffegreier, det altså omtrent, det 10% av alle i England tar en betaling Starbucks-kaffe, tar en Starbucks-kaffe hver dag. Men så var noen av de som sa at, fader heller, de fant at de aldri hadde betalt skatt. Tusener ansatte. Aldri betalt en krone til det landet de opererte i. De hadde ikke betalt noen andre land heller. Da skulle det lov at de gutta borte i Uniten, de fikk hele morgenkaffen i halsen. Og svaret deres på denne utfordringen, vet du hva det var? De skjønte raskt når det gikk folk med plakat foran butikken, Starbucks sucks, som jo ganske negativt, når de viser på BBC og de skriver om Financial Times og CNN og alt mulig. Da våkna de borte i Minneapolis, og de sa med en gang, å nei, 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 vi skal gi 20 millioner til England. Altså, glem det! Det ikke noe filantropi vi snakker om. Det mange eksempler. Men det, mange av de multinasjonale selskapene betaler ikke skatt. Men jeg lover en ting, via sosiale medier kan dere knuse dem. Og jeg ikke sosialist, jeg en ekte kapitalist. Men jeg prøver bare å snakke om en ny form for kapitalisme, for den gamle ikke bærekraftig lenger. Ok, en av mine største konkurrenter profilerer seg nemlig på miljø- og samfunnsansvar, var fantastisk flinke! Så ble de kjøpt opp av et sånn riskkapitalselskap, og de flyttet umiddelbart via operasjon Snowflake, via Liechtenstein til Guernsey, og bops, så var det overskuddet borte igjen. Fortsatt. Så er de på et skatteparadis. Og jeg smukket til det i en eller annen blogg, det likte de svært lite, så hele den svenske avdelingen, kommunikasjonsavdelingen, hadde jo store problemer å forklare det. Og det de kom frem til, var årsaken var at det var på grunn av konkurransemessige årsaker de hadde gjort det. Jeg er jo konkurrenten deres! Det betyr at jeg også skal gjøre det. Not! For det sånn, hvis du begynner å lære på Harvard Business School eller Handels eller Handelshøyskolen, at skatt er en utgift, ser du på skatt som en utgift, så har du begynt i feil ende. Og hvor ender vi da? Hvem skal betale for veiene de gjestene trenger for å kjøre til hotellene mine? Hvem skal betale for skolene, sykefravær, velferdsgoder, pensjon, operan? Ja. Jeg aksepterer, og det viktig å legge til her sånn, jeg aksepterer fullt ut at selskaper skatteplanlegger. Det skal de gjøre. Jeg aksepterer også at oljeselskapet krangler med staten, og det rettsaker og alt sammen. Fine! Forandre systemet fra innsida. Kjemp! Klag på skatten, klag på ditt, men ikke flytte et skatteparadis, for da jukser du, og da rotner systemet unnafra og opp. Det var nok om skatt eller samfunnsansvar. For det begynner med, jeg kunne prate om dette temaet ganske lenge, altså hvordan dette trikler inn til å forstå hvordan samfunnet er bygd opp. Det har jeg ikke tid til. Jeg ble gitt korte 15 minutter, som er den korteste talen jeg noensinne kommer til å holde. Den andre bandlinja, den handler om miljø. På mitt visitkort står det, there is no business on a dead planet. Så enkelt er det. Vi har kanskje aldri levd lenger, og aldri tenkt kortere. Nå stoler vi på liksom, når politikerne de styrer seg etter politiske meningsmålinger, de tror på sånn 30 sekunders reklame, og selv om vi investerer, så investerer vi da med tanke på neste kvartal.
Det var en stor analyse blant ledere på tror jeg både Wall Street og New York Stock Exchange som nei på London Stock Exchange New York Stock Exchange som handlet om ett enkelt analyse. De sa denne de da lederne ble forestilt seg følgende investering. Den tilfredsstilte alle kravene til avkastning, langsiktig avkastning, profil for selskapet, den var miljømessig, alt var bra. Det var bare en lite snagg. Den ville påvirke kvartalsresultatet deres litt i negativ retning. Og vet dere hva? 80% sa at de da ikke kom til å gjøre investeringen. 80%. Hvor er vi på vei? Kortsiktigheten er i ferd med å kvele oss. Det er svaret. Jeg er kapitalist. Den kapitalismen jeg ser, den er i krise. Så det jeg ønsker å jobbe for, det er, og det er på mange måter den nye greia, jeg vil prøve å bevise at kapitalismen har en fremtid. Jeg ønsker å jobbe for en ny og langt mer bærekraftig kapitalisme, som forvalter de ressursene vi har på en langsiktig måte. Vi skal tjene penger på en måte som ikke skader omgivelsene, og vi skal, liksom, det store bildet er at vi skal forsøke å gi mer tilbake enn det vi tar ut. Og når vi viste regnskogen her sånn i fjor, bidrar vi til å bevare 55 000 hektar regnskog. Det er sikkert sånn, hvor mye er det liksom? Og til gutta her sånn, det er tilsvarende areal av 70 000 fotballbaner. Siden 2010, altså noen få år siden, så har vi redusert, altså hotellene våre har redusert antall leveranser og transport med 16%. Vi regner nøyaktig ut hvor mye vi forbruker av vann, energi, elektrisitet, altså alt det der er sånn. Hvor mye, og vi regner nøyaktig ut hvor mye regnskog vi sparer hvert år. Nå har det tilfeldigvis Kristine her borte i min mobiltelefon. Den første rapporten jeg får opp hver morgen, den første, hvis hun tviler på det, skal jeg ploppe den opp der sånn, så kommer det opp hvor mye regnskog vi bevarte sist natt. Hvor mye bevart hittil i år. Og hvis det var en som spurte meg, men Petter, det er så mye drit der nede, de bare lurer av, sier jeg. Hva er alternativet? Ikke gjøre en dritt? Sier jeg. Det er ikke sånn. Det er ikke sånn at vi ikke skal gi et sulten barn mat bare fordi det er korrupsjon i et land. Vi må forsøke å tenke to tanker samtidig. Og regnskog, det handler ikke bare om CO2 som alle tror. Det handler om biodiversitet. Framtiden vår. Konsekvensen er dramatiske. Ja, jeg må justere litt her nå. For jeg ser, hvor mye tid har jeg igjen? Null! Null! Jeg tar med, altså, speed opp her. Jeg må, ok. Jeg må ta kort da, historien om ASO. Dette er ASO. Har vi ASO her? Der er den! Det er ASO. Reist halve kloden rundt som politisk flyktning fra Iran. Havnet på et flyktningemottak i Arendal. Fremmed land. Kunne ikke pøkt norsk. Usikker på fremtiden sin. Han lærte språket, fast bestemt på at han skulle bli en del av vårt fellesskap. Så endret han navnet sitt, for han tenkte jeg må ha et annet navn. Og etter å ha tenkt og jobbet lenge med det, så fant han navnet ASO. Han oppdaget litt for sent at det var ikke en eneste person i hele Skandinavia som hadde det spesielle navnet ASO. Men heldigvis hadde han langt mer flaks med valg av jobb enn i valg av navn. Han jobbet som renholder, og den korte historien er, han søkte jobb hos oss, for han så en annons hvor det stod, ta med personligheten din. Det er ikke så viktig hvor du kom fra, eller hva du heter. Kom til oss, vis deg fram. Han kom på Comfortable Runway. Der sto han og fikk et spørsmål. Han fikk spørsmål, har du noen hobbyer? Ja, det hadde han. Jeg ser på nyhetene hver morgen og hver kveld. Ikke bare på værmeldingen, jeg ser på nyhetene. Jeg er opptatt av nyheter, for jeg elsker å snakke med mennesker. Altså fikk jobben. Og vet dere hva? Første året ble en kåret til årets ansatt på hotellet. I år fikk en pris foran 2500 mennesker, som er de viktigste medarbeiderne og de viktigste reisene vi har hatt i hele selskapet vårt. Vi har mange sånne historier. Han representerer på mange måter alt det jeg ønsker vi skal stå for i rekruttering. Alle skal få en sjanse, alle skal ha en mulighet. Vi har blitt kritisert for auditions, talangjakt, men vi samarbeider med arbeidsformidlingen i Sverige, NAV i Norge. Vi må se forbi CV'en, for det er mange som ikke har noe CV, og vi er ansvarlige for å få dem inn i jobb.
Og det og når fagforeninger kritiserer meg fordi de skal ha fagbrev, du kan jo ikke få en bra fagbrev fra Afghanistan på så du skal jobbe i en norsk restaurant. Det ikke mulig. Så han må komme inn, så kan han ta fagbrev. Ok, nå korter jeg en voldsomt her, altså jeg kjører på her nå. Ja. Og det sånn, vi ute etter personligheten og menneskene, ikke den CV-en. I Nordic Choice har 26% bakgrunn utenfor Skandinavia. Choice skal være et selskap som knytter mennesker sammen. Jeg gir faen i hvor du kommer fra, hva du heter, religioner, språk, land, om du kristen, jøde, muslim eller hindu. Det spiller ingen rolle om du streit, skjev, homo, lesbe, transseksuell. Det spiller ingen rolle om du heter Ali eller Ola, om du kommer fra Småland eller Thailand. Det spiller ingen rolle, for det det vi tror på. Vi tror på et annerledes hotellselskap, for annerledeshet som mangfold, det skaper kultur, og det en kjempekraft i. Ja, give me 50 seconds. For det sånn, når vi begynte, så var jeg overbevist om at alt det jeg hadde og kunne om, kunne andre kopiere. Men en ting var umulig å kopiere. Kultur. Culture eats strategy for breakfast. Og kulturen, den holder produktiviteten oppe. Kultur inspirerer og motiverer også til nytenkning. Og kultur skaper trivsel. Det faktisk en klar sammenheng mellom ansattes trivsel og sykefravær. Bransjen har 12-13% sykefravær. Vet du hva vi har? 3,9 eller 6, Kristine. Spiller ingen rolle. Vi på vei ned. Det helt fantastisk. I et selskap hvor mange hvor mange klager på sykefraværet. Vet du hva jeg tror på? Du blir syk hvis du har dårlige ledere. Det mange som, det var kanskje litt sterkt sagt. Altså. Og hvis ikke du trygg når du kommer til Nordic Choice, så skal du bli trygg av å være der. For redde mennesker presterer dårlig. Trygge mennesker tar, som blir sett, de tar viktige beslutninger. Trygge mennesker gjør de mest utrolige ting. Jeg har erfart det, og jeg har sett det, og jeg har sett det i ASO og mange hundre andre. Takk for meg. Nei, Gud, man, det første ting som slår meg at vi snakker ikke engelsk lenger. Det var plutselig så gikk vi over til norsk, men det helt greit, det helt greit. Vi kunne kanskje ta det om igjen på engelsk. I can take it to Nei. Men du det utrolig. Og de resultatene som du har skapt, og den historien, egentlig, jeg tror vi har dem på tape, har vi ikke det? For det der burde vi vise til flere andre CEO'er. Som kanskje har, ikke. Jo. Som å få den glødende arrangement, engasjement rundt dette. Men hva med resultatene egentlig i Choice? Hvor mange kvinner har du i ledelse? Give us a different perspective of Choice. Ja. Yeah? Vi har nå må Kristin hjelpe på 26-28-40% nå. 63 her fikk vi. Og der jeg sitter da. 63. Svaret 63. I toppledelsen vi prøver altså for oss sånn. Det en bransje som i perioder har vært preget av mange kvinner på lavt nivå, få oppover. Ja, ja. Men noen av våre aller beste hotelldirektører, da, som jo kvinner. Da skal jeg si en ting. Dette burde jeg ikke sagt. De aller beste, mest trofaste, man har vært best gjennom mange år, det noen skilte kvinner med to barn. Og det verste du kan få, det en ung, nyutdannet siviløkonom som skal opp og fram, for han driver rovdrift i to år for å skape seg gode resultater, så han videre, og så etterlater seg bare et helvete å rødde opp i. Ikke det at ikke vi har mange ord. Nei, men det sant! Kvinner, du må ha begge deler. Ok. Ok, men men resultatene i Choice er ganske bra. Skulle gjerne sett de enda bedre. Men resultatene på, altså vi langt fra perfekte, vi skulle gjort mye mer og mye bedre, men vi putter penger where your mouth is, liksom. Vi putter penger på det, og vi gjør, og vi mener, og vi står og prater om det, og vi drar rundt. Hvor mange ledere har tatt med seg en jævla turnébuss med band, teipet rundt, for å møte alle? Og vet du hva mitt mest fantastiske møte var? Som kanskje er uforståelig for mange å tenke, liksom. Det når jeg møter de seks fra var det Thailand eller var det Indonesia? Ok, jeg møter de har gjør renhold på et hotell vi har i Bergen. Og så sier jeg til dere, de var helt fantastiske, så sier jeg, men hva er liksom karriereplanen deres? Nei, men
vi vil jo bare jobbe her. Ja, men videre, videre liksom. Nei, det perfekt jobb. For vi kan liksom komme der, og da har vi sendt unga på skole, og så kan vi liksom jobbe, og så kan vi komme hjem før mannen må komme hjem, vi kan lage middag. Og alt det, og så vi sammen, vi har masse fellesskap, vi på jobben. Og de som hun ene sa til meg, altså hun 30 år og sier, nei, jeg håper bare jeg beholder den jobben helt til jeg blir pensjonist, ja. Men Petter, jeg må stille et spørsmål, for jeg tror det flere av oss som har sett at det flere vandrere, særlig de nyankommende, som kanskje ender opp og jobber i hoteller mens de leger, mens de rocket scientists og så videre. Gjør dere nå for å hjelpe dem opp og frem? Det helt fantastisk å gi dem en sjanse inn i arbeidslivet, men for å sørge for at enten så får de videreutdanning, får de bedre norskkurs, bare sånn at de ikke stagnerer på lavt lønnet arbeid, selv om det viktig. Det her er veldig viktig å ha med sånne medarbeidere, vet du, okay, for det det her det mange tror at jeg har full koll på alt som skjer i selskapet, det har jeg overhovedet ikke. Lederen skal sette kurs og bestemme ambisjonene. Kan du være litt, siden vi i teatret, suflør heter det. Her kommer suffløren inn med et innspill. Ja, Gudrun Emilie heter jeg, ansvarlig for We Care People, menneskedelen hos Petter. Vi har startet opp med norsk kurs, som vi kaller lederkurs for utenlandske ansatte, kjempebra. Som vi ser har spesielle ambisjoner og muligheter hos oss. Ja. Veldig bra, veldig bra. Så det de gjør nå? Vi må gjøre noe, men alt starter på toppen etter mitt syn. Ja. Det starter med holdninger. Det starter med å bestemme seg for noe. Så, og det tror jeg du gjør tidligere enn noen andre. Jeg prøver, men det som, jeg tror at det litt sånn som du kan velge å tro på at vi har et klimaproblem eller ikke. Jeg tror på det. Jeg ikke noen ekspert, men jeg tror på det. Det sånn, det en forsikring, ikke for barna mine, men kanskje for deres barn. Og den forsikringen liten. Det som bare så jævla synd, at det så mange andre som ikke tror på det. Og vet du hvorfor de ikke tror på det? Det så enkelt å si nei, for da kan du også slippe å bidra og putte penger i det. Og gjøre noe med det. Ja, ja, det er enkelt. Nei, jeg tror ikke på det. Jeg møtte en i går, han trodde på istid. Han. Det litt skremmende. Altså, da tror du på at jorda fortsatt flat, sa jeg til den. Men jeg har vært med veldig mange middager som har blitt ødelagt. Ikke av meg, for jeg ganske sånn mild, men min kone har ødelagt ganske mange middager. Og da mener jeg ødelagt fullstendig. For hun har liksom ikke det filtret av om å være litt forsiktig. Hun tror hun skal forandre verden på veldig kort tid. Og jeg sier det tar tid. Og der, vi har bare ett prinsipp vi jobber etter. Ingen kan gjøre alt, men alle kan og skal gjøre noe. Og det vi, som alt annet i Norge, så har vi stert det, og det har vi stert fra Blekkulf. Hvis noen lurer på det. Kjempebra. Begrunn, du så spennende. Jeg helt sikker at det flere her ute som brenner for å stille et spørsmål. Jeg tar ett spørsmål. Ett for salen. Yes. Jeg svarer på alt. Hør dere ikke? Er du klar? Ok, da får du en sjanse til. Har du jeg svarer på alt. Det bare skjut. Ok, Hanne. Hva, men det litt hva som du definerer som ledergruppen, for denne ledergruppen den toppgruppen ekstremt liten, og der jeg og Torgeir nå. Men hvis du sier ledere, altså at du har, hvis du definerer lederregler som har mer enn 2, 3, 4, 500 ansatte, så svarer ja, flere. Du kan si at vi har, noen vil si at vi har alt for mange pøbler allerede, men jeg kjenner prosjektet ditt. Ja, og vi har mange inne som jobber nå, men hvordan kan vi få det inn mer? Ja, og det der, vet du, det handler også om akkurat samme. Vi må få, når du begynner med sånn prosjekt, så må det ikke ledes av meg. Jeg kan sette, liksom si at vi, så ledes, det må ledes av de nede på hotellet. Det det hotellet i Kristiansand sier, vi kan ta inn to. Og hvis det kommer noe, det Gudrun Emilie, liksom, du må lage et system som da, hvor du gir åpenhet, du må ikke styre alle, du kan ikke micromanage ned liksom til vei, du må la alle få sjansen. Og hvis det begynner der, så har det sånn som han vant, som begynte som støvsugeser, og så kommer inn hos oss, og i dag lederen en av våre største divisjoner. Han trodde aldri skulle komme dit, men han kom dit. Og jeg ikke så veldig opptatt om du kan språk, eller noen sier, men da kan ikke jobbe da. Jo, du kan jobbe da, det fikser vi underveis. Så det mange, det sånn, og det ja, vi har altså, vi har, når vi begynte å samarbeide med Markus Samuelsson, som svensk, altså han født i Etiopia, men kom til Sverige, så det et godt eksempel på, du må vise, det lett å ta en svensk hvit kokk, men det kulere å ta en farget etioper som har gjort suksess i Harlem. Og der, for da, jeg tror dere må, hvis du begynner å se, så begynner du å tro, sier jeg. Hvis du begynner å se at Aso klarte seg, da kan jeg også klare meg. Han, Anant,
kom til toppen, da kan jeg gjøre det. Markus Samuelsson har blitt en av verdens mest berømte kokker, da kan jeg gjøre det. Og det det jeg tror vi må fram, vi må vise, vi må fortelle historien. Når vi møtes på VK hvert år med 2,500 mennesker, så forteller vi historiene. Vi må skape drømmene. Og det som skaper kultur storytelling. Jeg sier det bør ikke engang alltid være sant. Nei, det bør ikke det. Men skap det. Lag en historie som gjør at noen får trua. For det alt for mange som mister trua underveis. Det var en sånn, jeg må bare si det. Det var en sånn sa til meg i følgende, Petter, hvordan kan du ha, på det nye hotellet vi åpnet på det, TIF, så tok Charlotte Tis Evensen, hadde et kunstverk bestående av muslimske jenter som i ferd med å komme i puberteten. Dette kan jeg veldig lite om, men altså sånn jeg skal prøve. Og det handler om at de må velge å gå med hijab. Så, og det et enormt viktig valg. Tenk, ungen skal ta det valget. Så tror jeg det sånn at har du først valgt det, så kan du aldri gjøre om det valget. Og så smalte det på den fineste beliggenheten. Altså, alle ser dem en gang de kommer opp. Pang! Og så sa noen, ja, men det jo provoserende, så jeg. Ja, men liksom, ja, so what? Hvis noen blir provosert av det, så bo på Rika da, eller Ton. Ja, men så blir du så provosert av en sånt nå, at de, ja, fordi noen vil ha at de skulle ha mer sånn. Og vi har flere sånne der som litt provoserende. Vi har noen som vender seg mot Mekka og sånn. Så ja, men det vi, hvis vi skal være et flerkulturelt samfunn, så kan du ikke liksom bare ha kunst fra Tidemann og Gude. Det er ikke veldig flerkulturelt. Og så er det et par ting der som sterkt erotisk, og noen fant det liksom også problematisk, sier jeg. Ja vel, får du maten i halsen, kanskje du spiser et annet sted neste gang da. Men jeg jo sikker på at ganske mange... Jeg tror at kunst også kan være med for andre ting. Altså. Men, ja, okay. Nei, jeg har, nå kjenner jeg at jeg begynner å bli varm. Ja, men da... Du, ja, men varm, sånn kjenner jeg begynner å... Liksom, det der bare oppvarming, det. Ok, dette var morsomt. Men, et spørsmål til, så må jeg avrunde. Så du, kort den, Anders. Ja, kort, greit. Du jo veldig engasjert, og du engasjerer veldig mange. Hva gjør du for å holde på engasjementet selv, og for å utvikle deg og bli enda mer engasjert, hvis det mulig? Jeg trodde aldri jeg skulle gifte meg igjen etter jeg skilte meg. Jeg hadde tre barn og var ganske sikker på at jeg kom til å få bli sånn delvis single. Og så møtte jeg Gunnil, og så tok det 2 år å få den første daten. Men jeg fikk det på første daten, så skjønte jeg kommer til å gifte meg igjen. Hun var den one of a million, og jeg visste det. Hun ville noe helt utenom det vanlige. Og jeg tenkte, du kommer til å gjøre livet mitt mer spennende, bedre og mer utfordrende. Det har hun gjort på en måte som jeg aldri engang torte å tenke på akkurat på den første daten. Hun har kjempeambisjoner, og det er klart at det har påvirket meg ganske mye. Jeg har fått ny innsikt for å møte helt ufattelige mennesker. Når jeg var i Antarktis så møtte ikke bare Al Gore, masse av verdens beste på klima, så jeg møtte Turner, Branson, masse mennesker, så gir meg inspirasjon. For det mange av de smarteste menneskene, jeg møtte Jeffrey Sachs, og ikke på grunn av meg, det var Gunnil som hadde fikset alt sammen. Nå, jeg får jo all æren. Det er som hotellåpninger. Alle tror det meg, det ikke meg. Noen ganger så er jeg nesten ikke med før åpningen. Så løper jeg den fasaden, og så får jeg æren og alle klapper. Jeg er han der midtstopperen som kommer inn fra reservebekken, ja, så får jeg en fantastisk passning, så tupper den i mål, så får jeg all æren. Sånn er livet mitt. Men jeg kan gjøre én ting, og det er sånn, jeg eier selskapet selv. Jeg bør ikke bry meg om akkurat neste kvartal. Jeg kan sette penger der jeg vil det skal settes, så jeg kan bestemme for en annen retning. Vi kan ta beslutninger som ikke børsnerte selskapet kan gjøre. Og jeg hatet å være børsnert, nettopp fordi de prøvde å kontrollere meg. De sa, Petter, du ødelegger resultatet vårt med å gjøre de tingene der. Så sa jeg, ikke faen! Hvor ender vi hvis ikke vi gjør det da? Så kjøpte jeg de ut. Det var tungt. Og jeg har vært nede et par ganger. Men jeg vet jo at, jeg håper at om, hvis mine barn skal arve noe av meg, så skal det være trua på at du kan være med og være en forandring. Den arven skal de ha. Penger lett å arve, men det vanskelig å arve noe som handler om de som kommer etter deg.